Ja, da det tirsdag morgen før sending, og Ida skal få hjemlevering av produkter fra en eller annen samarbeidspartner. Og hvem det som ligger oppi der? Det meg. Erik Follestad, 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 Erik Follestad. Han tynn i håret, kan'ke skåre, Erik Follestad. Ja, for en trall å åpne dette ballet med. Det hyggelig å se dere alle sammen. Vi skal snakke med deg etter hvert. Men Ida og Erik, hvordan har morgenen vært? Litt sånn der, ja. God svar. Ja, kjempesvar. Nei, for meg, for min del, jeg var tidlig oppe med Jens. Han sto opp 6, jeg lagde frokost, vi spiste frokost sammen, jeg lagde matpakke. Det var dette du lurte på. Ja. Og så tok jeg taxi ut til Jan, og hadde med meg en liten pappeske. Noe liten. Mm. Jan et sted, ikke person. Det tror jeg folk kan... Ja, ja det faktisk Lian, kan det skrives. Ja. Det godt, Jan. Godt poeng. Ja. Det var en som ikke hadde akkurat dårlig tid i dag morges, så jeg lå ganske lenge. Vi kan sikkert ta en titt, kanskje? Vi gjør det. Nå ligger jeg inne i boksen, og hun kommer til å åpne boksen der, kanskje, eller her, cirka. Da har jeg satt meg opp, armen holdt på å svikte. Ida ligger sikkert og sover eller noe, så det blir en lang morgen. Ja, da har jeg sittet der i snart et kvarter. Ja, snart en halvtime. Du har den. Jeg ble så redd nå. Er du klar over hvor lenge jeg har sittet her? Hæ? Jeg var i dusjen. Dusjen har akkurat stått opp. Og jeg hadde telefon på lading. Du har to snus der. Jeg er ferdig. Jeg måtte kaste snusen for å sitte her så lenge. Ja, det var litt sånn sjokk. Start på dagen da, for meg. Man blir jo... Klokka. Hva var klokka? Nei, ikke sjokk for klokkeslettet. Men sånn der at man blir jo litt sånn... Skjelven da, kan du si. Ja, synes det var bra, ja. Ja, ja den er ikke dum. Men jeg fattet jo mistanke. Fordi det som egentlig passer litt bra, ja, jeg klarer ikke å prate i dag. Drit i det, da. Jeg vet ikke. Ja, men er det ulovlig å slage henne, da? Ja, det er akkurat det. Er vi et sånt program, så det kan være lov med et lite slag, et lite drypp. Det som er at jeg ventet jo på en pakke. Ja, da. Ja, men... jeg skulle bare si at så derfor så ble jeg ikke sånn, shit, jeg fant ikke mistanke da. Men det var noe sminkegreier. Har du ligget våken på noen natta igjen nå? Ja. Men det er da den bestiller, vet du. Ja. Dem. Hvem er dem? Er det damer, eller er det gærne kattemennesker? Hvem er dem? Yes. Ja. Det er både og. Ja. Nei, men jeg kunne ikke huske hva jeg hadde bestilt som var så stort. Du bruker en del sminke, men så mye sminke bruker du ikke. Men det som er så fint med deg er jo at du tar jo det med stoisk ro, at det tar litt tid før noen kommer og åpner gaven fra Postman Pat.
klager ikke om det. Nei, jeg liker jo at folk kommer på tida, og... På tida? Vi hadde liksom ikke lagd en avtale, da. Nei, da, men vi sendte deg meldingen halvtime før, og da kom det melding fra Ingrid fra UPS. Jeg pleier ikke å være så viktig. Halv ti? Da er det greit å stå til på morgenen, eller? Jeg sto i dusjen. I en halvtime? Hva gjorde du der, da? Vaska håret, barberte meg, tok av sminka. Tok av sminken? Du har akkurat stått opp. Ja, jeg... Nå fant du på sovnarmen som sovner på sofaen. Ikke på sofaen, men det veldig ofte ikke jeg gidder å ta av meg sminka på kvelden. Sovner du alene? Ok! Ja, selvfølgelig. Bra, men, du, men da har jeg den. Du har den. Yes. Ja. Og det gøy. Hør ikke ta meg. Ingen tøtt av meg. Ja, bra. Nei, men kjør. Vi har utrolig nok mer å by på. I dag blir det bra. For at jeg kan jo røpe allerede nå at senere i dag skal vi se på første episode av SK Ink. Oh. Vi har drevet et tatoveringsstudio. Hva kan gå galt, vil jeg si. I tillegg, 24. mars har vi liveshow i Sandefjord, dere. Valfangernes by. Ja, maling. Jotun, ja. Ja. For dere som er vant til å se maling tørke, kom og se sport. Forskrubben på Hjertnes. Hjertnes Kulturhus. Hjertnes Kro. Vi gleder oss. Det er bare å kjøpe billett. Jeg sier at vi har noen saftige planer der, uten å røpe for mye. Ja. Ida, ikke sant? Fuck girl. Ja. Denne helgen... Takk for støtte. Ja. Nei, jeg er ikke noe glad i sånt. Fuck girls. Jeg er enig, men jeg synes... Det er utrolig uskjermende med jenter som promper. Åh, for da fikk vi dratt til den veien igjen. Er det mulig? Hva er det nå? Ja, men, er det noe mer uskjermerende enn at Ida fiser enn du? Ja. Hvorfor? Ja, men hvorfor det? Jenter skal ikke gjøre sånne ting. Ja, men hvorfor? Du må jo begrunne det utover det. Jeg liker det ikke. Synes det er greit at jenter bæsjer? Nei. Rapinga? Nei. Bra, Ida! Det er fin. Kompani Lauritsen, det fortsetter, og det begynner... Det nærmer seg slutten! Nei, det drar seg til. Clinton skal skilles fra veten. Noen må etter hvert ut, og det er klart for det berømte helvetesdøgnet, og det blir et vanvittig kjør. Men utrolig nok klarer denne kompanirekrutten å få befalet til å måpe. Nei. Jeg gruer meg egentlig ikke til dette. Kroppen trenger et bad. Ja da. I verksett! Stolt av deg! Å, veldig! Jon Martin Fredriksen! Jeg er på ekte gåshud nå. Takk. Gratulerer til deg også, da. Lærer meg. Ja. Takk. Var ikke det bra, Erik? Hva var det jeg sa? Du kom ikke å sjekke hands i første episoden. Nei, men det hadde vi ikke trent på. Ja. Hvorfor ikke? Fordi, ja, grunnen til at du er veldig høy og mørk her nå, er jo at du kjørte en kompani Follestad før innrykk. Ja, vi hadde treningslær oppe i Holmenkollen. Ja, og da øvde vi på noe vi har bilder av her, Erik. Ja. Hvor du rett og slett... Det er jo en identisk greie. Så jeg må vel si takk, da. Ja. Du må si takk. Og så må du få lov til å gi deg selv et klapp på skuldra, for dette var godt gjort. Ja, takk. Det varmer. Og det, kan jeg bare si med en gang, det hadde du ikke klart hvis det ikke var for det innrykket du gjorde oppe. Ja, men da kan vi... du klappe deg selv på skuldra, så alle klappa. Klappa på skulderen. Jeg er fortsatt litt verre, Erik, for at du ikke lærte meg kart og kompass. For det var jo det vi skulle. Ja. Men nå har vi akkurat sett at det jeg lærte deg, var godt som gull. Ja, da skulle du lære deg så litt mer. Så du Christian Ødegård? Nei, men jøss! Scheisse! Ja. Vi måtte ut av landegrensene for å banne. Ja. Det var ikke norske bandemål. Nei, vær forsiktig hvis det ikke blir helt Gary Lineker her nå, så bare ta det med ro. Er dette din største bragd? Den dykkinga? I livet? Ja. Blant de. Men det sier kanskje mer om meg enn bragden i seg selv, hvis det ga mening. To unger, og så den, kanskje? Nei, jeg tror det er mellom. På andre plass. Hvem er første og tredje? Kan vi få en rangering? Nei. Okay. Nei. Såpass ut på glattisen skal vi ikke. Men bra jobba, Jon. Ja, veldig bra. Jeg er stolt av deg. Ja, og jeg er stolt av din hjelp. Bare tusen hjertelig takk. Vi skal ned på jorda igjen til smøret på brødskiva, nemlig... Hva sa du? Vi skal ned på jorda igjen og smøret på brødskiva. Klipp da. Ja.
fy faen. Ja. Der er en mor som ble sint på sine tvillinger og sender de på rommet fordi de har oppført seg dårlig, men så blir det stille og rolig ganske lenge, og det er jo faretruende signaler. Hun får en dårlig følelse, går opp trappa og ser jo spor av noe greier her. Og se på de skyldige som dukker opp her. Skammens blikk. Og det er jo en sakkosekk, er det vel? Ja. Vi husker jo det. Men de står stille, så kan det ikke ha vært dem som gjorde det. Nei. Hva skal skje der? Og jeg ser for meg deg, Erik, for eksempel. Hvis Jens om noen år endevender noe sånt, og du kommer opp og ser dette, hvordan står du i det? Jeg kommer bare til å gå ut og sende inn Ingvild. For det der... akkurat det der kunne jeg tenke meg å gjøre. Ja, det er litt sånn tilfredsstillende. Ja, det er tilfredsstillende. Ja. Jeg støvsuger ikke mye, men jeg synes det er digg å støvsuge når du hører at det kommer ting opp av... Men jeg ser det for meg. Det kommer nok til å skje noe lignende, og det blir et helvete. Ja. Jeg skal fore Jens med sånn brandslukningsapparat, ja. Som skum. Ja, det er fint. Ja. Det er så billig å ordne opp i år. Til Jens, god jul fra Mats. Jeg har ikke gjort mye faenskap i mitt liv. Men jeg var med på å sprute ned et sånn speiderhus i Sarpsborg med brandslukningsapparat. Med dårlig stemning da, eller? Dårlig stemning, for det viste seg at alt det vi sprutet havna inn i de primusene, vet du, inn i de flaskene, og det er et helvete å få ut. Jeg tror det kostet 30 lapper, jeg. Ja, det gjør det. Men faren min syntes det var litt gøy at sønnen endelig gjorde, så det ble ikke så greit. Men er det noen barn som ser på? Prøv da vel! Send oss videoen. Jeg garanterer en Comfyballs-pakke. Den står jeg for. Ja. Vi skal til iskunstnere som er flinkere på skøyter enn de aller fleste. Men selv de kan gjøre feil. Ja, nettopp. Herregud, så ræva. Ja, men det er umulig å få til. Så vanskelig. Jeg tror jeg hadde fint klart å hoppe over det hoppet der. Så vanskelig er det ikke. Jeg må bare takke ydmykt for at du sluker Agne. Hvorfor det? Nei, for jeg hadde et håp om at liksom, du kunne si at dette var ikke... At du ikke lærer. Det gikk jo veldig. For det klippet der er middelmådig. Ja. Og da, at ikke det er en grunn. Selv du hadde kommet med bedre klipp enn dette. Det må ligge noe bak. Ja. Vet du hva, Erik? Neste uke så kommer Cirque du Soleil on Ice på besøk til hovedstaden vår. De skal ha show i Spektrum. Og du, min venn, er invitert for å briljere på isen. Ja, for å gjennomføre noen halsbrekkende stønt. Å, herregud, jeg gleder meg. Det har vi ordnet. Det er i orden. Har vi det? Ja. Det kan det være så vanskelig dette, Erik. Hva var det akkurat sa? Det kan ikke være så vanskelig. Kan vi se den igjen bare nå? Ja, ja, ja. Må det da bli ny kontekst, føler jeg. Ja. Den, for han går jo rundt der. Hvis du tyner der, så blir jeg flau over det. Det kan bare si med en gang. Det blir ikke noe salto på den kroppen her, men... Hva mente du om at det var klart? Det sa jeg vel. Hva sa du? Så vanskelig. Jeg tror jeg hadde fint klart å hoppe over det hoppet der. Jeg gleder meg. Jeg også. Skikkelig. Når var det? Neste uke. Altså, drømmen nå er jo at du drar der, slår deg litt, kommer hjem, så har jeg gitt brandslukningsapparat til Jens. Kommer hele sirkuset hele til byen? Hele sirkuset. Klart hele sirkuset kommer, og du er en del av det. Ok, vi skal fortsatt dele ut premier, og det handler jo om å ha størst baller her. Det er jo hele konseptet, ikke sant? Ja, ikke sant. Guilty as charged. Faen for en type. Og jeg vil se hvem har størst baller av dere tre. Selvfølgelig overført betydning da, om du skulle være i tvil. Dere får en oppgave av meg nå. Nei, jeg skal ikke si det. Få se hvor store baller du har. Si noe det mest politisk ukorrekte du kommer på nå. Det blir jo klippet bort, da. Det kan pipes. Vær så god. Det mest politisk ukorrekte jeg kan si. Ja, eller at du viser at du har baller med å si noe sykt. Jeg synes er så harde at den er sterk. Ja, det... Jeg håper det ikke, men jeg vil bare dra til. Ida? Håper du det litt? Ida? Ja. Nei, jeg... Jo, må du følge opp det. Jeg mente jo ikke det jeg sa. Ja. Du må bare si noe politisk ukorrekt. Jeg kommer ikke på noe. Erik? Det holder du ikke. Nei, men da taper jeg jo. Jeg kan ta, tenk deg litt om det, jeg kan ta henne. Ja. Jeg er så jævlig lei av at får sponset. Er det dette skattetengene mine går til? Ja.
Og det mener du? Ja, det mener jeg. Om jeg mener Ida, nei, nei. Nei. Nå må vi bue deg på, men det går ikke. Jeg kan si det. Jeg tror vi har nok. Jeg kommer ikke til å si ett ord resten av sendingen. Før du har kommet med. Men jeg kommer ikke på noe. Ja, men vær så snill. Kan du ikke bare si noe? Nei, nei, nå har jeg fått choke. Jeg vil ikke. Ok. Kan du ikke si noe mer nå? Jeg kommer ikke si noe mer. Den resten av den sendingen. Frem til du eventuelt kommer med noe. Jeg snakker vel av med den seieren, eller? For jeg mente jo. Skal jeg kåre en vinner av dere tre, da? Mm. Ja, det ble Ida. Nei, det blir Erik. For du er gæren. Nå har han lyst til å si noe, men han... Ja, ja. Nei, du, fordi nå er det protest fordi jeg ikke sa noe. Ja. Si noe da. Jeg synes Mats Hansen er jævlig overvurdert. Jeg håper at... Og nå har du lyst til å si noe. Håper at... Så nå kommer du ikke til å si noe uansett om jeg sier noe. Jeg kan jo veilede deg veien her. Det er jo ikke noe politisk ukorrekt å slenge med leppa mot meg. Nei. Her, jenta til meg da. Jeg synes at... I media. Det kan du si. Men får jeg godkjent det? Ja. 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 Den er godkjent. Ja. Jeg synes... Med det. Helt bra, Ida! Bra. Uenig, men det er greit. Jeg får verdemening, Ida. Yes, vi skal se på klipp. Dere skal kåre en vinner. Husk, hvem viser størst baller av disse to? Mina skulle ake ned en bakke med noen venner, og så... Bare den er sterk. Ja, går det plutselig alt for fort. Mister kontrollen. Oi, nei, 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 nei. Da får vi ikke se... Det mener jeg oppriktig. Det kan ikke ha gått bra. Det der er jo, hun kunne ha deffa. Det gikk helt fint. Kødder du? Helt fint gikk det. Hun ruller rundt en dag i dag. Kjempemør. Det går helt strålende. Ruller du en gang? Det gikk helt fint. Jeg tenkte at du som da blir påkjørt i halvannen kilometer i timen en go-kart bakfra, som nesten får sykemelde deg 3,5 måneder. Altså, jeg hadde i hvert fall vært død. Du har vært død. 100%. Men Mina går ikke alene i dette hesteløpet. Punktum. Aker ikke alene i denne her. Anders var på tur til Thailand og melder om en strålende ferie med unntak av én ting. Er vi på slangen? Er det ikke det? Se på dette her. Er det det? For dette her går virkelig ille. Den biter. Nei. Slangen biter, Anders. Et ordentlig jafs. Ah, det er inne i lånet. Ja. Der er det vondt. Se der da, se på den. Og så smiler. Det er rett før, dette. Fortell at han ble redd og sjokkert. Dette er frekvarma. Ja, ja. Dette er frekvarma. Skal aldri til Thailand, Martin. Anders forteller at legevakta i Thailand fant ut at det ikke var gift i bittet, så det gikk veldig bra. Ja. Men han ble fryktelig skremt og syntes det var veldig skummelt. Det skjønner jeg. Det hadde jeg gjort også. Det er... Skal ikke det der, da? Og dere, eller vi mener jo, det er jo, man har jo litt baller når man setter seg der med en slange, eller? Og man har kjempeballer. Altså, jeg hadde aldri turt det selv, men jeg kan ikke støtte opp under slangeindustrien. Rett og slett. Så jeg synes Mina sitt klipp var så bra. Dette var det to gode kandidater, men på et prinsipielt grunnlag så går min stemme til Mina. Jeg sier akkurat det samme som Mats. Ja. Da er det jo samme hva jeg stemmer. Men da gratulerer vi Mina. Du stikker av gårde med en gavepakke fra Comfy Balls til en verdi av 2700 kroner. Og brenner du inn... Fan, det er 2007? Jeg tror det var 2001. Er det vanskelig for å fly til tenningen, synes du? Noen ganger. Men jeg har blitt så vant til det også. Men Erik, siden du er såpass oppe og går, hva mener du folk bør gjøre dersom de brenner inn med et klipp? De kan sende inn til sk@vg.no eller sportsklubben på Instagram. Sportsklubben med Å. Ja, eller to A-er. To A-er på Instagram, da. Men vet du hva? Jeg følger det, ja. Vet du hva? Du følger de. De to A-ene? Ja, du følger de to A-ene. Den er god. Etter å ha drevet skjønnhet... Jo, men det er jo... Jeg følger jo de. Det er jo oss. Det er en gjeng. Sportsklubben er en gjeng. Sportsklubben er en gjeng. Vi er en gjeng. Godgjengen. Det er jo vi og ikke de. Det er vi. Ikke de. Jeg følger oss, da. Ja. Helvete. Skal det være så jævlig vanskelig hele tiden? Etter å ha drevet både restaurant og skjønnhetssalong, så er det på tide å pynte litt på CV-en igjen. Etter reklamen skal du få se første episode av SK Ink, der de i sportsklubben åpner sin egen tatoveringssjappe.